I versjon 16.11 kan Office-programmene sette inn SVG-bilder, altså skalerbar vektorgrafikk. Setter inn det på samme måte som andre bilder, via sett inn og bilder. Merke bildet man skal ha. Sett inn. Dersom vektorgrafikken, for eksempel da, i mitt tilfelle, skal vi bare ha med den lille musepekeren. Fordelen med vektorgrafikk er da at dersom størrelsen øker, så beholdes fortsatt kvaliteten på bildet.